Dere ser så ærlig ut på hvert av instrumenter her. Dere kommer til å fortelle selv hva dere heter og hva dere tenkte å gjøre. Hei, hei dere. Veldig hyggelig å kunne se så mange. Ja, vi er altså søsteren Sara. Jeg er Renate. Og jeg heter Susanne. Og hvis dere lurte på det, så er vi tvillinger. Ja. Vi har jo alltid vært søstre. Helt siden vi lå i mammaen vår sin mage. Men for en liten stund siden så startet vi opp og ble søstrene Taula. Og den låta vi skal spille i dag, den skrev jeg da jeg gikk på folkehøyskole. Den heter Mørkets sorg. Den handler stort sett om at selv om det ser svart ut, selv om det går i midt i en svart bekmørkstunnel, så er det alltid lys i enden. Du kommer alltid fram til slutt, og du finner alltid et lite håp. Thank you.
faktisk tenkt å klimpe litt på ukulele etterpå, så bare stikk innom hvis du vil.